over til paradis. For vi går vel alle rundt med en forestilling om hvor fint og flott alt skal bli til slutt. Enten det dreier seg om himmelriket som venter på oss etter døden, eller luksuslivet vi skal leve bare vi vinner i lotto først. Kunstneren Erik Pirholt han nøyer seg ikke med å drømme om paradis. For meg så handler det ikke så veldig mye om det, liksom, det kristne konseptet av et paradis. Det begynner med en dagdrøm. Så ser man for seg hvor så fint det skal bli. Og så begynner man å skisse ned. Det er bare noen streker som er helt sånn abstrakte. Og da begynner en bevisstgjøringsprosess om hvordan man faktisk skal realisere det, og at det skal skje. Du kjenner at hele skruen strammer på plass og alt. Gode følelser. Erik Pirholts søken etter paradiset kan minne om drømmer man hadde i barndommen. Enten det er å bo i ishuler, lage hytter høyt oppe i trærne, eller dra på en eventyrreise i en båt man har bygget selv. Det er liksom båten i paradissituasjonen da. Det siste paradisprosjektet er et bryllupsrede, der nygifte par får muligheten til å overnatte. Dette er liksom ideen. Ligge oppe her, med stort vindu, se ut over havet. Så skal denne hytta her dingle ca. 2 meter over vannet. Det er et romantisk prosjekt. Det handler om å lage en sånn, ultimat fin situasjon. Og da er det jo perfekt med nygifte par som har veldig sånn, forelsket. Og, liksom, så tenkte jeg hvis det bare er sånn, nygifte par som kommer og bruker den, så vil det bli sånn gode vibber inn i dingsen. Nå har vi kommet så langt at skallet har begynt å komme på. Og så er det en del sånn funksjoner som begynner å komme på plass. Som for eksempel her. Her er det stol, og så kommer liksom lys inn. Så det er liksom det samme prinsippet som en blomst på en måte. Som åpner seg for lys, og det blir større flate å bevege seg på. Selvsagt er tanken på å ligge i et bryllupsrede paradisisk. Men for Pirholt er ikke det ferdige resultatet det viktigste. Når man liksom sager og hamrer og gjør alle de gode tingene, så man føler at man er sånn godt i gang, og at man er liksom i takt med den der ideen man har inni hodet om å skape noe fint inn i fremtiden. At da er man i paradis på en måte. Det er liksom ultimate situasjonen. Her er en luke i gulvet, som du kan ta opp. Og så kan du liksom sitte og fiske her da. Eller hoppe ned så du kan bade her. Eller... Paradis er noe som er her og nå. Det er ikke noe som kommer etter døden eller noe sånn. Så jeg tenker at dette handler veldig mye om å på en måte bygge seg inn i paradis i nåtida. Det er helt sykt! Jeg tror det er veldig normalt å leve i drømmen, sånn, kan vi si. Jeg tror alle gjør det. De ser for seg fremtiden, at de skal bo sånn og sånn, og så skal de få seg en bil. Eller... Det er på det nivået, det er helt en basis. Ok, da strømmer vi den siste veien. Akkurat når du finner ut at det går an å lage den ideen virkelig. Du kan ta en idé ut fra hodet, og så kan det du ser for deg, det kan bli materialisert. Det synes jeg er veldig sånn, har en sånn uendelig
fascinasjon over akkurat det. Du kan liksom, verdenen er en sånn leireklump som du bare kan liksom dytte og liksom forme til akkurat sånn du vil. Det er veldig fint. I Kragerø-skjærgården har en kunstner laget sin helt særegne hyllest i forbindelse med Edvard Munch-jubileet. Ja, verket hans er også blitt et lite krypinn i havgapet. Et avlangt rør, en slags mellomting mellom et teleskop og en rund hytte, har skapt nysgjerrighet i Kragerø-skjærgården de siste ukene. De fleste er faktisk litt sånn entusiastiske og spør liksom, hva er dette for noe i en sånn positiv tone på en måte. To mennesker kan ligge inni, god utsikt, og så har du den greia med at du kan åpne veggene sånn at du kan se rett opp i himmelen på natta. Disse to nygifte har blitt håndplukket for å tilbringe tiden her i natt. Jeg vet ikke helt hva vi går til, så det blir spennende. Skal dere ha lyst til å være med inn, så skal jeg vise deg litt. Det er veldig deilig det å få muligheten til å komme seg litt vekk fra omgivelsen også. Bare være oss to, ja. Alle vi kunstnere som har deltatt i dette Munch-prosjektet har bare deltatt med våre egne kunstprosjekter. Så det finnes ingen sånn direkte link til dette prosjektet og Munch egentlig, annet enn at vi er skapende mennesker. Om kort tid blir installasjonen tatt ned, men kvelden er enda ung for de to nygifte. Ja, med per halv liter i sekken og kortstokk, så skal du klare å finne på noe. Ha det godt da! Håper dere vil få en fin tur her. Jeg håper ikke hytta ramler ned nå da.